Hallo, Ruken, og hjertelig velkommen til en ny episode med podcasten Fenaksnakkis. Og i dag, og så har ja, i dag derimot, så har jeg faktisk lyst til å prate litt om ukens tema, og det er nemlig tv-serier. Men før det, så har jeg faktisk lyst til å fortelle litt opp på hva jeg opplevde på onsdagen. Jeg tror at det er mange dere sikkert vet at jeg har vært ute i Oslo, på onsdagen, og så har jeg vært på sorpjakt, fullført 3 maps, og det virkelig en skikkelig bra avslutning på sesongen. Så jeg har faktisk vil fortsette med sesong 2 neste år, så hvis jeg vil se sorpjakt til sesong 2, så er det bare å si fra. Jeg har faktisk vært ute, jeg kan ikke si hvor lenge, det har vært spoilers for fremtidige episoder som kommer egentlig. Ok, da jeg er ferdig med solprojekten, så endte jeg mitt reise i Eldorado Gaming Center. Der har jeg vært, og der var det også, der har jeg vært på liveshow med Spilledåsene og Level Up, og Spilledåsene har hatt en slags lootbox bingo. Jeg har kjøpt masse lootboxer i Overwatch, og vi skal prøve å... Vi har fått sånne bingo-brett på mobilen våre, og så skal jeg markere de tingene som dukker opp i en lootbox. Om så ikke det var nok, så har jeg vunnet masse småpremier her. La meg se, vi har jo, jeg har vunnet denne her, det er en slags, ja det er en slags, ja det er en slags klistermerke man kan sette på decals, det er en dekorasjon fra Star Wars universet, The Force Awakens, det er veldig kult, og så har jeg blant annet vunnet Deathloop Caps. Ja, ja, den er jo veldig kul, da. Og så mener ikke det, og ikke nok med det, jeg har også vunnet kode til 2 spill, som jeg tror det går an å spille på PC. Det ene er en Xbox-spill, men så lenge PC min kan spille en Xbox-spill, så kan jeg faktisk prøve det, da. Og det ene, det er Tell Me Why og Minecraft Dungeons. Men Minecraft Dungeons har jeg faktisk spilt før da, så jeg kan godt ha en sånn giveaway da. Og så har jeg vunnet hovedpremien, og det er fordi at jeg fikk fullt hus, og det er nemlig et nytt spill. Deathloop på PlayStation 5. Altså, de har ikke forventet at det er noen i publikum som har en PlayStation 5. Og siden jeg vant første premien da, så måtte jeg bare velge spillet med en gang. Men da, jeg synes det er veldig artig å være med på sånne ting, så Spilledåsene har show en gang i måneden, så jeg kommer tilbake igjen da, fordi det er veldig moro. Og Level Up har også et eget live show, og de har invitert han Osan, som er spilldesigner, som stod bak Heimhassle, hva heter det spillet jeg? Helheim Hassle, og viser hvordan det spillet er egentlig. Jeg har sett det, og den er veldig kult. Og så har de spilt litt det nyeste WarioWare-spillet på Switch. Det er veldig morsomt. Ja, ja. Jeg hatt det veldig gøy i går, og det synes jeg er veldig stas. Å få komme seg ut litt, og ja, hilse på andre folk, og bare kule. Vel, nok om det. Vi går videre. Vi starter nå med ukens snakkis, og det er nemlig tv-serie. Og nå som det er høst, så vil det komme nye tv-serier på TV og på streamingtjenester og andre ting. Jeg derimot ser på mye tv-serier, og nå har jeg lyst til å si at i går
så jeg på denne dokumentarserien, ikke serien, men filmen på Netflix om Michael Schumacher sin Formel 1-karriere. Debuterte i Formel 1 1991 som en reservefører hos Jordan, og så sikret seg en sete hos Benetton, ble verdensmester der 2 ganger. Så bytte han til Ferrari, og han har hatt en veldig, veldig, veldig tøff periode fra 1996 til 1999. Men så var han litt overlegent fra 2000 til 2004, da han kjørte for Ferrari. Og så har han gitt seg, og så han, vi har også fått innblikk på hans barndom før han før han debuterte i Formel 1, egentlig. Han kjører mye gokart da han var liten, og faren hans eide en gokartbane der de leier ut gokart og andre ting. Og en veldig, veldig kult historie, altså. Og det er første gang jeg ser at Michael Schumacher har sånt hockeysveis. Det er på 80-tallet. Ja, og så er det ja, jeg har ikke lyst til å spoile noe mer, for hvis dere ikke har sett denne Schumacher-dokumentarfilmen ennå nå, så kan du finne den på Netflix. Jeg lurer veldig mye på hvordan han har det, egentlig. Han tror jeg aner ingenting på hva som går med ham i dag. Men vi har ikke hørt noe fra ham siden skiulykken i 2013. Det er nokså lenge siden, snart 8 år siden, faktisk. Ja. Så hvis jeg tenker på ham akkurat som jeg gjør, så er det bare å skrive hashtag keep fighting Michael. Så viser du at du bryr deg om han, bryr deg om ham. Ok, tilbake til TV-serier. Jeg har begynt å se på nye TV-serier. Jeg ser blant annet på, ja, jeg har jo forskjellige, jeg ser på forskjellige TV-serier på de ukedagene som jeg er i mitt liv, egentlig. Mitt uke, egentlig. Så jeg kan fortelle deg opp, ramme seg opp og slike ting. På mandagen der måte, så ser jeg ikke på noen TV-serier. Men jeg ser på noen anime-TV-serier. Det er en Beyblade-serie som jeg ikke har sett før. Det er Beyblade Metal Fusion, og den er jo veldig kul. Og så driver jeg og ser på gamle Pokémon-episoder. Og så, på tirsdagen derimot, da kommer det mye kule TV-serier på TV. Blant annet så har det startet ny sesong med Truls Harald Hellstrøm, og de to luringene er ute på eventyr, Norges tur. Opplever alle de scenene med de beste råvarene. De har også blant annet tilbedet seg T-bone, som er en slags type kjøtt med sånt, jeg tror nok vi vet hva T-bone er egentlig. Det er en slags kjøttstykke. Og så følger jeg med på den nye serien på TV Norge. Det er nemlig Over Atlanteren, der 6 kjendiser skal seile utover Atlanterhavet. Og jeg synes det er veldig kult at de har fått det til det de skal, siden de ikke har så mye erfaring med seiling. Og det er veldig imponerende. Yes. Og så følger jeg med på Deadliest Catch. Altså livsfarlig fangst, som dere kan skjønne på norsk. Det er de krabbefiskene som fisker opp krabber for å redde fiskeriet på Dutch Harbor. For at på grunn av pandemien så holder fiskeriet på å gå konkurs. For da vil de fiskebåtene bestemme seg for å kjøre ut på havet og fiske opp så mye krabbe som overhodet mulig for å redde fiskeriet. Og det har de klart. Og nå har de kommet så langt innenfor snøkrabbesesongen. Det finnes forskjellige typer sesonger på Deadliest Catch. Blant annet så om høsten så er det sånn kongekrabbesesong. Der de fisker opp svære kongekrabber. Også en annen krabbetype, det er Burley. Det er noen mindre krabber med, ja. Jeg har litt vanskelig å kjenne mellom de forskjellige typer krabbene, egentlig. Men det jeg vet, er at også etter nyttår,
Så er det en annen sesong. Det er nemlig snøkrabbesesongen. Og da fisker du opp snøkrabber. Og da Ja, jeg lurer på åssen det går, da, for at de sliter mye med tekniske problemer. Spesielt på Northwestern med kaptein Sick Hansen og crewet hans. Da han var ute og fiske opp, fikk god fangst, da, så steika kranen seg helt, og de måtte bare snu og vende tilbake til land for å få reparert den krana, egentlig. Men sesongen nærmer seg slutten, og det blir utrolig spennende, faktisk, å følge med. Og så er det en serie som jeg følger med, som jeg har oppdaga da jeg bare switcher gjennom de kanalene som jeg har. Jeg har faktisk Riks-TV, og der er det mye rart å se. Blant annet The Travel Channel, som er nylig lagt inn. Og der er det mye kult å se på. Blant annet så er det en serie som heter Mountain Monsters, der de følger et gruppe mannfolk som er ute på et oppdrag for å lete etter skapninger og sånne ting. Og så de er armert med geværer for å stikke inn i skogen og så bare finne de monstrene og sånne ting. Akkurat nå så er det ulver og ulver de har jaget etter, og det er svære ulver. Ja. De jakter på ulver som er helt utenom det vanlige, egentlig. Mountain Monsters. Så hvis dere lurer på hvordan det er, hva det er dreier seg om, egentlig, så bare søk det opp. Holsager derimot Ja, vent litt. Ja, jeg bare kom på at jeg driver og ser på Disney Pluss. Blant annet så har jeg begynt å se på den nye varianten av DuckTales. En veldig god klassiker som er en remake av den gamle klassikeren fra 90-tallet eller 80-tallet. Jeg tror det var begynnelsen av 90-tallet. Den klassiske DuckTales. Og så så jeg på Marvels serie som heter What If. Der man kan se forskjellige typer Jeg må se. Ja, beklager det. Sånn. Også, de ser fra helt annen vinkel på hva skjer hvis. Ja, jeg kan ikke ja, da er det har det helt annet vri i de forskjellige Marvel-filmene som vi kjenner i dag. Hva skjer hvis en person det, og hva skjer hvis en person det, egentlig? Hva skjer da, egentlig? Så det er veldig interessant å følge med på noe annet vri i de Marvels-filmene som vi har sett, som vi kjenner til. Det er interessant. Og så følger jeg med på en annen serie som er plassert på Monsterbedriften, den populære Pixar-filmen. Den heter Monster på jobb. Det er en helt ny serie der vi følger en gruppe monstre som er en slags reparasjonsgruppe. Sånn. Der følger vi en gruppe med monstre som er en slags reparasjonsgruppe for å reparere skader og andre ting som er på monsterbedriften. Og jeg husker sikkert hva som skjedde i slutten av monsterbedriften-filmen. Der gjort om latter til strøm istedenfor å skremme barn, da. Så vil de gjøre dem til latter. Få dem til å le. Det er faktisk veldig morsomt. La meg se. Jeg har også Jeg driver også og ser på noen paranormale serier. Blant annet så følger jeg med på Paranormal Cargo Camera. Det er mennesker over hele verden sender inn video av paranormale ting, og blant annet aliens og noen merkelige værfenomener og paranormal aktivitet, og så ikke minst noen monstre. Så de klarte å finne på det. Bigfoot! Det er jo mest populære skapningen man finner på nettet, egentlig. Det er jo sikkert veldig mange personer som har sett en Bigfoot. Ja, altså, jeg må bare spørre dere.
Tror dere at Bigfoot eksisterer? Jeg gjør. Jeg gjør. Og Yeti eksisterer oppe i Himalaya-fjellene. Jeg vet at de eksisterer. Skal vi se. Og så er det... Jeg har faktisk begynt... Jeg har tenkt å starte å se på en ny serie på Amazon Prime som heter... som heter Clarkson's Farm. Der vi følger han, Jeremy Clarkson fra The Grand Tour, skal styre et eget bondegård. Han, ja, på hans egen måte. Det ser jeg virkelig frem til å se på denne serien, altså. Jeg skal også se på den nye The Grand Tour-spesialen, The Lockdown. Den har jeg ikke sett enda. Men det ser jeg virkelig frem til. Jeg måtte bare drikke litt, vel? Alright. Ja, det ser vi ikke frem til. Og så har jeg begynt å se på den nyeste sesongen med Ghost Adventures. De holder på denne serien her ennå. Det er faktisk sesong nummer 23. De har holdt på veldig lenge. Og nå tror jeg at han, lederen, Zach Bagan, skal ha snart en ny side-off spin-off-serie på gang. Jeg skal bare sjekke litt på hva de har å tilby nå, akkurat nå. La oss se. Deadly Conversation spin-off. Nei. Jeg må bare sjekke på... Jeg tenkte jeg kan ta en titt på Instagrammet sitt. Nei. På Twitter. For der er det hans, der han er mest aktiv, da. Det heter Haunted Museum. Jeg tror det er... Vet du hva? Jeg tror nok at det er snakk om... om hans hjemsøkte museum. Der han oppbevarer hans samling av hjemsøkte gjenstande over hele verden. Så jeg tror denne serien handler om at han plukker opp de viktigste gjenstandene han har i museet, og så prater litt om det. Altså, jeg har alltid hatt lyst til å reise til Las Vegas, der det museet hans ligger, og så bare besøke hele museet, egentlig. Jeg kan være forberedt på at det finnes mye energi i det museet, altså. Veldig mye energi. Yes, det ser vi virkelig frem til, altså. Og så, i det siste, så har jeg følt meg på serien som heter Expedition Unknown på Discovery Plus. Det handler om han og Josh Gates som reiser rundt over hele verden og på jakt etter mystiske ting, mystiske hemmeligheter og andre ting. Han har også blant annet vært i Norge og så lærer litt mer på hvordan vikingene brukte en solstein til å navigere over havet. Og det er han faktisk lært. Det er han faktisk veldig lærerikt. Og så er det veldig populært at han er på en skattejakt for at han har et bok som heter The Secret. At den boka er egentlig en slags skattekart. Der står det faktisk bilder av forskjellige steder. Man kan prøve, det er forskjellige ting inni det bildet, og så prøve å finne ut hvilken by de skal forestille. Og da, skal vi se. The Secret. Ja, det er Sean Kelly, og ja. Nei, det er Byron Price, som er forfatteren bak The Secret-boken. Den er faktisk veldig morsomt, og inneholder bilder og noen vers for å guide deg gjennom noen redetråder på hvor du kan finne den skatten i en by. Så langt, det er totalt 12... La meg se, jeg må prøve å tenke. Det er totalt 12 bilder og 12 forskjellige steder der man kan prøve å finne ut hvor skattene ligger. Altså, skatten er omplassert i en plexiglassboks
Og inni den så er det en keramikkunst-esken. Oppi den så er det nøkkel. Og hvis du leverer den nøkkelen til forfatteren selv, så får du en edelstein tilbake. Det er veldig kult. Og i det er så langt så er det faktisk tre skatter som er funnet. Det nylig, det er fra 2019, og da fant de skatten begravd under en baseballbane, eller en slags naturpark, som de var under utbygging. Jeg synes det er veldig morsomt. Nå er jeg ferdig med hele serien, men jeg er ikke helt ferdig enda. Det er et annet Expedition spin-off, som heter Expedition Back to the Future. Det er han og skuespilleren Christopher Lloyd, som spiller Doc Brown i tilbake til 15-filmene. De er på jakt etter de tidsmaskinbilene rundt over hele det som var med i filmene. Og det er veldig morsomt å følge med, og du kan finne dem på Discovery Plus streamingtjenesten. Det er veldig moro å følge dem, og veldig moro for at Back to the Future er min favoritt trilogifilm. Filmtrilogi, det kan jeg godt si. Man kan reise tilbake i tid, og jeg synes det er veldig kult. Og så, la oss se. Ja, en annen kul tv-serie som jeg følger med på, som er så utrolig. Herregud. Jeg blir så hes i halsen når jeg snakker så mye. Ja, det er en serie som jeg lenge siden har sett, og den er nå tilgjengelig på Disney Plus. Det er Lost. Så det er veldig merkelig mystisk serie. Så jeg kom ikke på så mye interessant egentlig, så bare sjekk det ut på Disney Plus. Og så er det en annen serie jeg følger med på egentlig. Ja, jeg følger også med på The Walking Dead, for at det siste sesongen ligger nå ute på Disney Plus. Så jeg vil gjerne følge med på avslutningen av det hele. Herregud. Ja, ja. Og så, for å avslutte det hele, så det er ferdig på en liten miniserie på Netflix, den nede blir High Score. Det er jo med spillet sin historie, på forskjellige hendelser, på i spillets industrien, Og så blant annet kampen mellom Sega og Nintendo når det gjelder hjemmekonsolsalg, og så hvordan alt det henger seg opp egentlig. Og det synes jeg er veldig fascinerende. Og så ser jeg på den nyeste Pokémon-serien da, som pågår ennå. Det er dubbet på engelsk, det heter Pokémon Journeys. Så det er veldig mye stas. Da har jeg faktisk ikke kommet... Ja, det var de serier som jeg har fulgt med, egentlig. Så det kommer sikkert en ny serie som interesserer meg mest, egentlig. Så det blir kult. Så da er det ikke noe mer jeg har lyst til å tenke på, egentlig. Da har jeg ikke noe mer å si om... Jeg har ikke så mye å si om tv-serier egentlig, så jeg tror vi bare hopper videre til neste spalte, og det er hva jeg har spilt i det siste. Jeg har spilt best FN 2021. Nå har jeg spilt på den nye Algarve-banen i Portimao, som er noe lagt inn i spillet, og den banen den er utrolig moro å kjøre på. Det er som berg- og dalbanen faktisk. Den er veldig moro. Og så har jeg kjøpt meg et nytt spill, som er et slags indie-spill, som heter Art of Rally.
Stardew Valley, det er en slags indie dallyspill der du kjører dallybil i bare, det er bare tingene i fugleperspektiv. Og det er ikke så, ja, den er faktisk veldig moro å kjøre på, veldig moro. Og så har jeg spilt American Truck Simulator, for nå er det faktisk en ny map DLC som nå er tilgjengelig. Det er nemlig staten Wyoming. Og da er jeg med på en community event som heter Cruising Wyoming. Det handler om å besøke alle byene og alle byene i staten. Og det burde ikke, det burde være, det vil bare være blåbær. Yes, det er, synes jeg er veldig moro. Og så driver jeg på med SnowRunner. Og det er jo, nå kommer det ganske mye nye ting som jeg ikke har, det kommer stadig nye ting hos SnowRunner, for nå er det, kommer såkalt Year 2 Pass, med nye maps og nye oppdrag og nye trucks og nye fart, nye kjøretøy, og herregud, det kom så mye, og jeg har så mye igjen å spille det på, herregud, jeg vet ikke hvor lenge jeg klarer å holde ut egentlig. Ja, anyways. Et annet nytt spill, det er nemlig et retrospill som heter Command & Conquer Red Alert. Ikke remasteren, men originalen. Og det er veldig interessant historie, for at det er faktisk kampen mot sovjeterne. For Einstein er blitt sendt til byggende tidsmaskinen og blir sendt tilbake i tid for å drepe Hitler. Og da når Hitler er død, da det var for, før 2. verdenskrig, da blir det ikke noe verdenskrig, for da blir det ikke noe 2. verdenskrig, for da vil Sovjetunionen bare ta over hele Europa, og så er det opp til alliansen å stoppe ham. Og det er veldig nice, og det er faktisk et veldig bra konsept på å komme på et sånt strategispill. Yes. Ok, jeg får prøve å tenke på, er det noe nytt her da? Nei, det var hele på hva jeg har spilt i det siste, og jeg driver fortsatt på med VRC10 egentlig, så vet jeg det. Ok, da tror jeg får bare hoppe videre til neste spalte, og det er ukens vitser, og jeg har ikke boka her, så jeg må bare hente den. Vi så. Ok. Skal vi se. I dag var jeg ute og gikk på ski, men det ble en ganske kort tur, siden skiene mine bare er litt over 2 meter lange. Det er ganske langt det. Skal vi se. Andersen ringte til sjefen og sa han ikke kunne komme på jobben fordi han hadde fått halsbetennelse. Hvis du har halsbetennelse, hvorfor visker du ikke da? Hvorfor skulle jeg det? Det er da ingen hemmelighet. Skal vi se. Det var en gang en sneglefamilie som skulle over veien, men så sa faren, løp, det kom en buss om 4 timer. Ja, om 4 timer. Ja, de sneglene er veldig langsomme. Skal vi se. Svensken ble invitert på en jubileumsmiddag i Oslo. Da han kom hjem spurte vennene hvordan han hadde hatt det. Ok, sa han. Maten var bra, men kan ikke stole på nordmennene lenger. Tenk, de prøvde å pakke meg vin fra 1932. Jeg vet ikke. Skal vi se. En dame spaserer inn på apoteket og ber om arsenikk. Frue, hva skal du med arsenikk? Spør apoteket. Jeg skal drepe min mann. Jeg kan ikke selge deg arsenikk til en slik formål. Damen din stikker hånden i vesken sin og fisker frem et foto av en mann og en kvinne i sengen. Spritter nakne i en ganske så komprimitterende situasjon. Mannen er hennes ektemann, og kvinnen er apotekernes kone. Apoteken betrakte bildet og sa, jeg visste ikke at du hadde resept med deg. Ja, ok, den her er litt vanskelig å forklare, egentlig, så, ja.
Skal se. En mann kjøpte sin kone en kjempefin diamantring til bursdagen hennes. En av kameratene han sa, jeg tror hun ønsket seg en av de tøffe firehjulstrekerne, strekerne. Det gjorde hun, sa han. Men hvordan verden skulle jeg kunne finne en falsk jeep? Ja, ok. Ja. Ok, en gang møttes to hunder i gaten. Den ene var tykk, og den andre var tynn. Den tykke sa til den tynne, Når man ser på deg, ser det ut som det er en hungersnød i landet. Men da sa den tynne, men når man ser på deg, så er det, ser det ut som at du var grunnen til hungersnøden. Ja, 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 den der er fin, ass, den er fin. Da er vi ferdig med ukens vitser. Så da kan vi faktisk bare gå videre til... ja, men jeg må bare sjekke på hvilken ting, hva som står på agendaen i dag. Stand by. La oss se. Ok. Vi er nå kommet til til dagens siste spalte, og det er nemlig Q&A. Spørsmål og svar spalten. Og vi tenkte at vi bare kjører på med... Skal vi se. Vi tar en fra Ludvig Jakobsen, som sendte inn spørsmålet etter jeg er ferdig med opptaket fra forrige episode. Så jeg tenkte jeg kan ta det her og nå. Ja, det var bare vannflaska mi. Hei, vil du helst bade i ostepopp eller bacon-terninger? Ja, ostepopp eller bacon-terninger. Ja, vet du hva? Jeg tror jeg har lyst til å bade i bacon-terninger, for at bacon-terninger er bittesmå, og så er det... Altså, og så når det gjelder ostepopp derimot, så blir det mye mos, og da blir det faktisk... da blir det veldig grisete, da. Så da vil jeg foretrekke bacon-terninger. Skal vi se. Og så neste spørsmål, det er fra... Ok, fra Mats, han spør, hva er din mening om mot i brøstet og Carl Co? Ja, det er, ja, de to seriene er jo er veldig gode klassiske komiserier. Jeg husker mot i brøstet da jeg var liten, da han dukket opp i 1992, men da var ikke, jeg så ikke de første sesongene da jeg dukket opp. Men jeg så det litt noen episoder utover på slutten av 90-tallet da. Jeg synes at Mot det beste er jo en veldig, veldig populær og klassisk komiserie, altså. Den har all den humoren den har. Men når det gjelder Carl Co derimot, så er det ikke så... Jeg prøver å få det like mye humor som Mot det beste, men... Jeg kjenner på at det ikke er egentlig samme. Det er bare en hovedperson fra forrige sesong, forrige serie som er med, da. Det er han, Carl Drevru. Han bor i et eget leilighet, luksusleilighet, og driver på sitt eget firma. Men, for å være helt ærlig, så synes jeg nok at Mot Prester er litt bedre enn Carl Co. Men det er noen en ting de ikke visste om egentlig. For jeg har også skapt et etterfølger av Carl Co. Den heter Carl den tredje. Og den fikk utrolig dårlig seertall. Og det var ikke mange episoder her, altså. Den er ikke noe humor. Det er ikke komedieserie engang. Det her handler om gamle Carl Ebbe som har blitt en milliardær. Og... den er ikke så særlig god, ass. Den er ikke god. Og for å være helt ærlig, så synes jeg at Mot det beste er mye bedre enn Carl & Co. Og Carl det tredje. Ja, det er min mening altså. Skal vi se. Skal vi se. Jeg skal bare google noen ting her.
fader. Det var jeg som spurte om jeg skal se på ny sesongen med Dexter, men jeg må være helt ærlig, det er mange serier som jeg ikke har sett enda, og det er jo som jeg ikke har sett enda. Og Dexter, den har jeg aldri sett, så det kan jeg være dit i. Ok, da går vi over videre til neste, det på Snapchat han sa. Mikkel, han spør, hva syns du om Friends? Venner for livet. Ja, det er en veldig bra klassisk komiserie med seks hovedpersoner som bor i samme bygg, og de har sin egen liv. Og vet du hva, jeg syns at Friends er en veldig bra komiserie, og også har hatt en liten reunion-serie. Det er reunion, så det er veldig stas. Men jeg ser ikke så mye på Friends egentlig, men jeg har hørt om det. Og den er faktisk en veldig populær komiserie fra USA. Den er ikke så verst det. Ok, nå skal jeg faktisk sjekke, la meg se. Sjekke om det er noe fra fellesskapsposten, spørsmål fra fellesskapsposten, så standby. Nei, vent da. Skal vi se. Der. Nå skal vi se. Nikolai GTA23 spør, har skal du se Attack on Titan sesong 4? Altså, jeg skal bare formidle en ting, at jeg har sett hele siste sesongen med Attack on Titan, men det slutter ikke der. For de episoden som har lagt ut nå, det er bare første del av siste sesongen. Så del 2 av siste sesongen, den kommer snart, og det kommer jeg til å følge med. Det er så mye spenning i Attack on Titan-serien. Og jeg blir så, wow, jeg blir så helt blown away av konseptet i denne serien. Herregud, det er utrolig kult. Ok, nå skal vi faktisk, ja, da går vi over til siste spørsmål for i dag. Det er noen flere spørsmål av samme type, samme fra samme fyr. Espen, han spør først, har du sett Breaking Bad? Nei, men jeg har jo faktisk lyst til å se på det da. Hvilken film TV-karakter er din favoritt? Helt ærlig, så jo, jeg har en sånn TV-karakter som er en favoritt. Det er nemlig han Daryl Dixon fra Walking Dead. Han figuren, han overlevde hele veien, han fortsatt i livet. Han er litt av en type med armbrøst, med crossbow og ja, mye slåssegenskaper. Ok, hva er det meste filmer og tv-serier du klarer å se på en dag? Ja, vet du hva? Jeg vet om en sånn paranormal serie som gikk på MTV i begynnelsen av 2000-tallet. Og den serien heter MTV Fear. Og det er en slags paranormal serie der unge voksne blir valgt ut til å være med. Og så blir det sendt til et hjemsøkt sted. Og så for å finne ut om dette stedet er hjemsøkt. De følger alle instruksjonene fra et nettside med datamaskin og uan. Altså har de faktisk en nettilgang på de forskjellige scenene de har vært på egentlig. Jeg synes ikke hvordan de fikk til på. Det er i begynnelsen av 2000-tallet. Og det er mye, og det er ikke så, vi har ikke så mye god internetteknologi som vi har her i dag. Men det funker. Også det området rundt de episodene, de har overvåkingskameraer med utrolig dårlig infrarødt system. Man kan se det mørke, men det er utrolig, utrolig kulete. Vel, MTV Fear, den kan du følge med, finn det på YouTube, og så bare sjekke ut på hva de har snakket om egentlig. Og så er det en god grunn til at det ikke lages mer, det er på grunn av kostnadene. Så vet du det.
Hvis jeg har sett på hele denne MTV-serien, MTV Fair-serien, på én dag. For det er ikke så mange episoder. Og ja. Vel, det var det svaret. Men da er det på tide for meg å runde av, for nå er klokka så mange, og det er utrolig tøft. Jeg er fortsatt litt sliten etter jeg har gått den lange turen i Oslo fra Kjelsås til Eldorado. Åh, jeg er fortsatt sliten, altså. Det er greit med god natts søvn da, på etter dagen, men etter onsdagen, men som er. Men jeg har fortsatt litt sliten etter jeg har vært på en lang arbeidsdag på jobben. Så det skal bli godt, det skal bli deilig å få være hjemme for en gangs skyld. Ok, da tror jeg får bare runde av her, så da vil jeg bare si tusen takk for at du har hørt på denne podcasten. Så hvis du er interessert i å følge med på hva jeg legger ut på YouTube, så er det veldig viktig at du trykker på abonner-knappen, og så trykker jeg på bjella for å få varsler. Og så streamer jeg på fredager, twitch.tv/missrobinhx. Og så har jeg et egen nettbutikk, der var stikk innom linken i beskrivelsen. Der kan du kjøpe mye rart til valpokser, t-skjorter og musematter, bunnbind. Det er veldig viktig for livet vårt. Pandemien er ikke over ennå, så det er veldig viktig at vi holder oss. Men selv om jeg er fullvaksinert, så er det faktisk også veldig viktig at du følger de smittevernrådene, uansett om du er vaksinert eller ikke. Så kjøp noen kule merch på nettbutikken min. Du finner linken i beskrivelsen. Og så kan du høre på podcastene mine på podcasten på SoundCloud. Vel, det var vel det hele. Tusen takk for at du har hørt på denne podcasten, og så ses vi til en annen video. Ha det bra så lenge!